Det var to kameror han satt på. Hvorfor meldte dere på dere grunnleggende turlederkurs? Fordi at vi trenger folk som opprettholder turgleden i vinteren. Ja. Mange forsvinner nå. Folk som har stikket til militære og folkeskoler og USA og sånt. Bare ditt skjer også, så da må vi finne på noe. Drastiske tiltak. Jep. Er det vanskelig? Ja, det er litt vanskelig. Ja. Finne ut kunnskap. Lett. For hva går oppgaven i? Ser dere kartmappe her, begge to? Nei. Nå skal vi opp til fjellet av Ripsingen. Da skal vi... Rispingen. Yes. Rispingen. Du må jo si det rett også, ja. Mm. Og så skal vi navigere oss samtidig som vi er turledere 1 og 1. Så får vi øve det i praksis, rett og slett.